Jeg heter Tove Leiren. Jeg underviser her på Akademiet Privatist. Jeg underviser i fagene naturfag, biologi 1 og biologi 2. Som sagt, et veldig tettpakket program de har, privatistelevene. De har et års pensum som de skal komme gjennom på 12 uker. Og det setter jo litt krav til meg som lærer til at jeg må legge opp undervisningen på en sånn måte at elevene får det med seg, at de skjønner det, og at de kan bruke det videre, og særlig da på eksamen. Jeg bruker tradisjonell undervisning, i tillegg til at jeg bruker masse filmsnutter. Jeg bruker masse eksempel til å vise meg. Jeg bruker tavler mye til å tegne og forklare meg. Og hvis de ikke skjønner det med første måten jeg forteller det på, så prøver jeg annen vinkling, for alle lærer på forskjellige måter. Så det som kan funke for en, er ikke nødvendigvis det beste for en annen. Og da må jeg som lærer ha flere triks i hjermet på hvordan jeg skal formidle denne kunnskapen.